Ja, jeg lurer på om dette kan være den saken om at i juni så presenterte regjeringen det de sa var en historisk satsning på forsvaret. Men nå viser det seg at de har brukt noe sånt som 12 milliarder eller sånn mindre enn de rødgrønne. Men nå det jo ikke FRP og Høyre så opptatt av miljø som det, nei, forsvar som det SV da. Det var det ingen som skjønte noe av. Nei. Men bare ta den en gang til. Men det kan ha noe med avleveringen å gjøre. Det kan ha noe med det, for jeg satt og tenkte på mens jeg sa at dette går jo ikke opp. Du begynte å tvile på din egen vits. Ja, det blir så litt ut som et spørsmål, så. Ja, men altså, hva er det jeg sier nå? Dette er jo bare tøys. Det er det samme. Dette stemmer jo ikke, det er jo bare lasten, altså. Ja, det er samme som du skal sjekke opp en dame, så må du gå fullt og helt. Du må ikke begynne å tvile halvveis. Skal du legge hånden på låret, så legg hånden på låret. Ja, ikke bare ta en finger på kneet. For det er litt sykt å gjøre.